Vi er på Halsnøy. Øya som kjent for sin friske luft og nydelig natur. Livet på Halsnøy har vært som det har vært i hundrevis av år. Men tidligere i år kom den nederlandske forskeren Sander van den Hoven til øya. Vi treffer Sander i lag med hans gode venn Emil. Sander, ja. Fortell oss, da du kom til Halsnøy, ja. Hva la du merke til? At det var frisk luft her. Det var deilig, rolig. Du, tenk hvis luft egentlig er giftig, og det tar 80 år å drepe deg.